Det kan hende at kanskje dere to skal ut i battle i dag. I kamp. Har du snakket med han og sagt at du fortsatt vil, eller? I kamp, eller hvordan? Ja, jeg har jo i kamp. Ja. Har du sagt det til han ofte? Når han får det inn, liksom? Jeg har prøvd. Mm. Men han er jo, ikke sant? Han vet jo aldri hva han velger, da. Nei, det er ikke ro å vite, da. Nei, jeg har egentlig innstilt meg på at det er meg, ja. Da må dere ta han. Ingen av dere to kan ryke ut av det. Nei, da sa jeg godt. Du er fredag, Lotte. Jeg har ikke tenkt det fredag, sa jeg. Han sa det til deg? Ja, så sa jeg. Jeg har ikke tenkt det fredag. Nei, for han har sagt til meg hele veien også, at ikke de to siste dagene, at jeg også er fredet, men han har sagt at han ikke velger Tore, så det er jo... Så det er man jo ikke det. Det er enten meg eller deg. Det er det. Jeg har gjort alt jeg kan for at han skal velge meg. Det er lurt han har sagt det ved heim. Så jeg har prøvd alt seg råd. Og jeg har sagt, Jan, hvis du absolutt skal ha de største og tøffeste, så må du for faen ikke reagere. Jeg tror ikke han dør. Altså, kunnskap er jo du gjerne deg i. Ja, i hvert fall her. Ja. Jeg leste gjennom boken, eller Lavras leste gjennom boken for meg, men han har lest den så mange ganger, vet du. Han er vokst, han har gjort mye greier, så det er ikke noen poeng. Jeg har jo veldig lyst til å bli her. Nå har jeg lært så mye og koset meg masse. Min vei til å bli mann tror jeg snart begynner å bli komplett. Men allikevel så har jeg lyst til å fortsette her på gården, for jeg føler at jeg er ikke ferdig.